Ja, nu etter mange, mange år bestemte jeg meg for å ta en tur tilbake til de gamle trakter. Ja, ikke langt fra Vassmyrtranga i Ytre Bjørnebekk. Først kommer man da til en liten hytte, som fungerte som snekkerbod i gamle dager. Ja, her satt jeg både i tide og utide og laget smånisser av kongler, mose og stein og bjørkepinner og never. Never er barken på bjørka, ja, som er meget fin og tette hull og lage forskjellige ting med. Ja, den må for øvrig fjernes, mens bjørka er fersk. Ja, ellers så blir det nærmest umulig å få den av. Ja, det ble laget mye der inne de somrene jeg besøkte bestefar. Han hadde alltid ekstra tid til meg og mine påbegynte nissestreker. Min bestefar, ja, han hadde et gammelt hus langt inne på gården, ja, som til tider var hjemsøkt av hva vi i vår familie kaller hvileløse sjeler, ånder eller gjenferd. Gamle rester etter feller og fangstredskaper finner man også i dette forfallende bygningsmassen. Dette huset ligger et godt stykke inne i skogen, og der treffer man til stadighet både elg og rådyr og billigdyr og hestefrosker og andre ville ting da. Ja da. Det var en kald og våt oktoberkveld i det år 1921, hvor jeg hadde sovnet på sofaen i stuen. Og da kom bestefar og vekket meg og ba meg bli med ut i vintermørket. Han fortalte at i enden av eiendommen så stod det et gammelt hus som hadde stått der ubebodd i mange, mange, mange år. Ja, ingen hadde turt å gjøre noe med det. Ja, ei heller revet det og ryddet opp der. Ja, de som bodde der ble så redde til slutt at de tok det de hadde og la på sprang gjennom både dører og vinduer. Det siste vi vet er at de dro over grensen til Sverige, hvor de bosatte seg i Borgvatnets prestgård i Jämtland. Og siden den gang har ingen sett de, hverken i Sverige eller i Norge. Ja, selv skoene ble stående igjen på samme plass etter denne ville flukten til den dag i dag. Man gikk med andre ord mann av huset, og bokstavelig talt skoene av seg. Ikke bare forsvant folk som bodde der, men mens de bodde der, så fløy blomsterpotter og andre ting rett gjennom vinduer og dører, ja, som lukket seg opp og igjen uten synlig hjelp fra hverken mennesker eller dyr. Ja, etter en slik opplevelse, ja, da er det godt å komme seg ut i skogen igjen. Ja, for det er jo her julenissen trives aller best. Tett inntil et vedfyrt bål, med en kopp god og varm gløgg i hånden. God allehelgensdag, alle sammen.